Alpint VM starter tirsdag, men snøvær i München og Stockholm skapte problemer for noen av de mannlige alpinistene mandag. Blant annet fikk det tyske laget, som hadde reist fra München søndag, problemer på grunn av kanselleringer både i München og Stockholm på grunn av snøværet. De norske fartskjørerne hadde lagt sin rute via Gardermoen og Værnes og tok de siste par timene i bil fram til den svenske fjellheimen i året. Det gjaldt Alexander Aamodt Kilde og Andreas Miset Segerstedt. Aksel Lund Svindal og Kjetil Jansrud har vært i året en ukes tid allerede. Arrangørsjefen Niklas Karlsson sa mandag at det fortsatt var noen utøvere som var på vei til året, og at det har vært en del spørsmål rundt tirsdagens planlagte utfortrening for menn. Han regner likevel med at alle vil være kommet til VM-byen og rekke treningen. Det har vært noen utfordringer, men med støtte fra mange hold, går nå alt på skinner, sa han. Vi jobber med å få all bagasjen hit. Alt er lovet å være her i løpet av kvelden. Alt som er planlagt skal gå etter oppsatt program, så derfor regner vi med å ha alle her til tirsdagens trening, sa Karlsson videre. Blant dem som hadde problemer med turen til Åre var Super-G-vinneren Josef Hertz og hans tyske lagkamerater. De fikk en 24 timers reise før de var ventet å ankomme den svenske skimetropolen, uten bagasjen sin. Det tyske laget fulgte natten Superbowl fra USA i ventehallen på Alanya før de ble satt på toget til Åre ved 04.00-tiden. Jeg har vært med en stund og har aldri opplevd noe lignende, sa den tyske alpinsjefen Wolfgang Mayer til nyhetsbyrået DPA. De bare lot oss sitte der på flyplassen uten ekstra senger. Det var fullstendig uholdbart, tordnet han videre.